Tittei, folkens. God morgen. Klokka er alt for mye. Jeg skal bare fikse litt bedre lys. Følg med nå. Hei, hei, 2020 teknologi, jo. I dag, folkens, i dag er dagen der jeg skal få rydda opp i min situasjon som veldig karantenepreget. For vi er i different times. La meg bare ta morgenkoppen min. Der, ja, nice, da har vi den. Da kan vi starte dagen, så kan jeg forklare hva som egentlig skjer her. Fordi situasjonen, folkens, med meg, som med mange andre, er at vi har slacka voldsomt. Og det, yes, det skal vi få gjort noe med. Fordi samarbeid med Bama, så skal vi få gjort ting her i går. Etter et år med korona, der det har blitt mye stillesitting, så skal jeg komme i gang igjen. Jeg skal ut og trene, jeg skal bli bedre på døgnrytme, jeg skal rett og slett få i meg bedre mat enn det jeg har gjort gjennom alle de månedene her. Alt dette for å bli en bedre gamer. For jeg har planen om å bli the best. The very best. Kanskje ikke the best da, men ja, litt bedre. For yes, Rocket League. Sånn her har jeg sittet hele våren. Hele våren har jeg sittet sånn her. Men det vil jeg endre på. Jeg vil komme meg i gang med det ene og det andre. Jeg vil begynne å prestere på den virtuelle matta da når det kommer til Rocket League. Men for at det skal skje, så må jeg legge om saker og ting. Nettopp det skal vi gjøre i denne videoen her. Men først må vi se hvordan nivået er. Og hvordan vi skal gjøre det, folkens? Jo, det er enkelt. Vi hopper inn i training sessions på Rocket League. Kjører litt skudd, kjører litt redninger. Prøver i hvert fall. Og det vi presterer nå, det skal vi kjøre over. Det skal vi gruse, det skal vi bare glemme at i det hele tatt skjedde om 3 ukers tid. Da skal den karen her være en god Rocket League-spiller. Jeg vet, jeg legger lista skyhøyt. Vi skal prøve å gå fra gold til diamond. Jeg skal bli en diamond-spiller på Rocket League. Beinhardt. Jeg har hørt av de fleste at det steget kanskje er det største blant liksom de som er casuals. Så eat, move, sleep-mentaliteten. It's now or never. Nå, min kjære Skarab. Min kjære, vakre, snille Skarab. Jeg er nødt til å parkere deg i garasjen. Det er noen andre som må kjøre ut nå. Boom! Greit, jeg har lagt dem til en Fennec. Alle dere som har klaget på meg. Det er over, jeg har byttet bil. Det er en rakker i gul, og en rakker i grønn. Sammen er det dynamitt. Vi skal først prøve oss som keeper, deretter skal vi prøve oss som en spiss. Om jeg kan si det selv, så vil jeg si at jeg er en bedre keeper enn jeg er en bedre spiss. Men jeg har mine øyeblikk foran kassa. Ok, da får vi se hvordan jeg går. Første skudd, kan han redde det? Og bam! Gutten har blitt bedre. Andre skudd. Nothing the keeper could do about it. Oi, hva er det her for en vinkel da? Jeg vet ikke om jeg liker det her. Ja! Kall meg Iker Karsias. Oi, jeg lærte det. Jeg er faktisk kjempemorsom. Ok, so far, so good. Skal vi se her nå. Det er feil vei, Sander. Ja, jeg har tatt 2 skudd så langt. Har jeg ikke tatt 3? Var det redning? Ja! Det må vi ha replay av. Ok, skal vi se. Det er ikke sånn kjemperedning, det er det ikke. Ok, men da har vi 3 kasser. Det er 50% uttelling! Skikker jo dritkjapt, jo! Og så er den villa jeg skal ta de der, liksom. Skal vi se, jeg må ha på ballcam, jeg. Åh, nei, det går for fort. Jesus. Så når man ikke får det til, så ser det jo mega dumt ut! Det går for fort. Ok, nå da. Den her, den går rett opp i taco ned. Jeg glemmer at jeg ikke kan snurre rundt. Jesus, jeg er dum. Ok, kom an. Den her må vi ta. Vi har mulighet for å få 40! Den er fin, jeg tar den fra siden. 40%. Ok, det finnes potensial der, men det er all-star-nivå. Så jeg vil si, ja boy is making progress. Nå er det spisstrening her nå. Kan vi score den der da? Det der går i tverliggeren og inn, eller bare inn. Det er fint. Hei, det er bra enn så lenge. Hvordan? Oi, shit. Ah, jeg så ikke at den gikk via veggen. Jeg er dum. Det er ikke lett, og til dere som leder deg hjemme, gi meg 3 uker så er jeg der. Ok, hva er planen her? Hva skjedde nå? Ok, jeg vil si at det har vært dårlig skuddvarianter så langt. Jeg husker at jeg sa at jeg var en bedre keeper, jeg er en bedre keeper. Altså, jeg kan ikke bare skylle på at jeg har slacket litt på kosthold og det ene og det andre her. Nå er jeg fryktelig dårlig bare. Forsøket var der. Fokus, den her skal du ha. Den er fin. Hold den i spill.
Hold den i spill. Altså, jeg var bombesikker på at det... Åh, ja, ok, det var litt sånn sleispark. Ok, fremover lent på de siste her nå. Det er jo kjempevanskelig. Ok, den har skitt imot meg nå. Der ja, og så må vi fortsette på den. Du trenger ikke score på første. Den treffer der, og så skal vi bare... Mamma og pappa er sikkert så skuffet av meg. Ok, kom an. Kom an. Kom an. Den her, det er tappen. Det er tappen! Den tar vi! Ok, to så langt. Kan vi få 30 på den her da? Er den der så dumme? Er den der så dumme? Å nei, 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 nå må jeg trikse på huet. Ja. Ja, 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 nei! Se på det der da, det der er... Altså, helt ærlig, det der er ganske close, sånn, der. Åh, altså litt trening så er jeg der. Ja, ja, da ble det 20% da. Så nå, etter en lang og god treningsøkt, så skal dette glasset bli fylt opp med vann! Det var ikke verre enn det. Det er fint å være YouTuber, vet du, for da kan du trylle litt. Men etter denne knekken jeg har fått, da når du kommer til kosthold, trening, alt sammen, så trenger jeg jo hjelp. Og heldigvis har Bama vært snille på den fronten. Jeg har nemlig fått meg to coaches. Nemlig ernæringsfysiologen Lise Brandstadmoen, og selvfølgelig min beste venn Tarjei Bø. Fordi jeg må tross alt forme et program som jeg skal følge slavisk de neste ukene for å bli en bedre spiller. Og hvem bedre enn to som er veldig egnet til å snakke om emnet? Åpenbart ikke gaming, det skal jeg ta med, men trening, kosthold, det ene og det andre. Men det var en liten pause på Rocket League, nå har jeg liksom fått varmet litt opp. Men jeg trenger tipsa før vi går inn i en ranked match. Vi må jo tross alt sjekke hvordan nivået ligger an i gold. Der er jeg, nå må du plukke opp telefonen, for nå trenger jeg tips. Åh, sjefen! Hei, det var bra. Takk for sist. Først og fremst, tusen takk for at du tar deg tid til å hjelpe meg. Det er mye hjelp som trengs. Jeg trenger rett og slett et forbilde, fordi jeg har sklidd helt ut i koronatida. Og jeg vil følge noens plan, spesifikt en som er veldig flink på ski. Hvordan er det dagen din ser ut, Tarjei? Ah, ja, du trenger litt rutine, du trenger en coach, rett og slett. En mental coach, alt coach som du kan sette på, det er det jeg trenger deg til. Jeg står jo opp sånn i 7-8 tida, så det gjelder jo å ha en bra frukost i bånd, det er jo viktig. Altså, en god treningsøkt, det er jo hovedsak, liksom den viktigste delen av dagen, de to tingene. Ok, nice. Ja, nice. Fordi jeg skal ikke bli noen toppidrettsutøver, jeg skal ikke bli en e-sportspiller i det jeg driver med, men jeg har lyst til å prestere bedre. Så jeg tror jeg kanskje legger lista på, ja, si rundt 10-tida da, i gamingøyene, så er det helt superb. Da kommer jeg meg opp på morgenen, og kan legge meg innenfor en rimelig tid da, jeg tror det er en god plan. Når du står opp, så er det første jeg er i alle fall å få med mat. Ok. Fordi, da husker du at han kanskje sover i 7-8-10 timer, og da... Da har han hatt like mange timer uten å få i seg energi da. Så det å få i seg mat når han våkner, det er pri 1. Og så deretter så må han jo angripe det han skal utvikle da, på treningsfronten. Og så har vi treningsdelen da. Altså du trener jo som en gærning, det må du jo. Jeg må jo også trene for å holde meg i form for å få fokuset skikkelig skjerpa og det ene og det andre, men kanskje ikke like mye. Tror du jeg får noe ut av litt egen trening foran TV-en hjemme? Smeller opp en sånn der treningsvideo og sånt? Eller er det uaktuelt? Nei, du må komme deg ut. Ja, ok. Det å sitte i sofaen og finne en øvelse som man kan sitte og utføre det. Det er juks. Du må komme deg ut. Det er mitt krav, egentlig. Ok, Tarjei. Skal jeg være din coach på det her, så er det et krav at du må få litt frisk ut. Neste gang du ser meg, Tarjei, så er tan. Det lover jeg. Lykke til da, sa jeg. Og så jeg glemmer til høyre hvordan det har gått. Ja. Så da har vi det, folkens. I dag er det dårlig vær. Det regner og sånt. Så jeg sparer det til etter den videoen her. Jeg begynner med hele opplegget etterpå. Greit, ja. Takk. Halla, Lise. Hvordan går det? Hei! Hei! Det går fint! Det blir noen lange gaming-sessions fra tid til annen. Er det noen sånne spesifikke ting jeg burde ha ved siden av? Sånne snacks og drikkevarer og sånt, som jeg kan ha tilgjengelig mens jeg gamer? Nei, altså det kommer jo litt an på måltidsrytmen din gjennom dagen. Det kan jo være så enkelt som nøtter, frukt, oppkuttet grønnsaker. Det er nok lurt å planlegge litt. Jeg pleier for eksempel å ha en flaske med vann. Det gjør det jo mye enklere å holde litt sånn track på hvor mye man får i seg. Og mange tenker også, fem om dagen, hva er det? Det er jo fryktelig mye, og vi er faktisk skikkelig dårlige i Norge til å få i oss fem om dagen.
Men jeg har laget meg en liten sånn snack-tallerken her, med fem om dagen. Oi, ja. Det hun har forberedt seg da! Her er det, altså det var bare noe jeg hadde i kjøleskapet. Litt vannmelon, et eple, litt rann tomater og en gullrot. Ja, den der skal jeg straight up kopiere. Altså, ha det ved siden av. Nice. Og Tarjei, han nevnte frokost. Det er jo et ekstremt viktig måltid. Men hvordan burde den se ut for min del? Altså, gjør det enkelt. Spis grove kornprodukter, for eksempel havregrøt, eller brødskiver, eller frokostblanding, med kanskje litt melk og noen frukt og grønt på toppen. Så kommer du nærmere fem om dagen, altså. Det her er tips som jeg kan leve lenge på, og jeg håper virkelig at jeg bare kan gjøre deg stolt ved å putte det into real world, og ikke bare sitte her og plapper om det. Tusen takk! Jo, bare hyggelig! Så yes, strålende greier. Da har vi blitt ferdig med møtet. Det var siste gang jeg og Terje møtte hverandre. Det trenger vi ikke se så mye mer på. Vi går videre til å fokusere på det her. Følger jeg det her slavisk, så skal det bli en Rocket League-spiller av meg også. Det lover jeg. Smetter den rett inn der, sånn at jeg ser den hver gang jeg står opp. Jeg peiler meg da inn på å trene et par dager i uka. Og hovedfokuset mitt ligger på å holde meg i form, spise bedre og få en skikkelig solid døgnrytme, altså. Men før det må vi se an formen. Hvordan ligger vi an på Rocket League? Vi er i gold. Kan det lykkes med Platinum innen et par ukers tid? Det gjenstår å se. Hei! Nå er vi inne på rommet mitt. Altså, vanligvis er det green screen bak her, men ja, jeg bor fremdeles i Oslo. Big surprise! Det kommer åpenbart en ny video der vi sjekker om det lo seg å gjøre å gå fra gold til platt. Men før det, så må vi jo ta i bruk det vi akkurat har lært. Av den grunn så tar jeg kjærer opp det eplet her. Rimelig nice. Det er klart vi juksa litt, men det er viktig med gaming snacks, og det her kommer til å se bedre ut senere, altså det lover jeg. Men jeg hadde noen epler liggende, hvorfor ikke? Ta og snakke litt på de mens vi gamer. Ok, kom an gutta! It's time to go! Jeg er nesten avhengig av å vinne alle matchene mine for å komme opp i rank, så... den der tør jeg ikke gå for. Nei. Om tre uker, kanskje. Det var fort min feil, det. Altså, det der er jo... Det er min feil. Det er lov å si såpass, det er min feil. Don't you worry, guys. I will make up for me. Åh! BOM! Det er ikke helt vinkeren. Sånn, ja. Typisk. Jeg skal gjøre opp for meg, jeg sverger. BOM! Oi, er det der et fint skudd da? Jeg vet ikke. Ok, oi, sorry, det var ikke med vilje, potato freak. Ok, nå er jeg hjemme. Nice. Han prøver å drepe meg. Yes! Jeg prøvde å dunke med han i mål. Det er smart tenkning av meg, det er e-sport. Se på det der da! For en blokk! Rekvin! Ja! Fantastisk, Sander! Ja, ok, greit. Så langt. Begynner å gjøre opp for meg. Njada! Nei, ok, nesten. Jeg har trua. Oi da. Nei, den kommer mot meg. Ok, greit, det går fint. Ja, men nå som jeg satser, så må du la meg gå. Hva er det du skal nå? Ok, jeg er her. Ja, liten blokk, det funker. Kom da, broren min! Der, ja. Oi, det er fint skuddet. Går den inn? Nei, selvfølgelig, han har redning. Nå er mange skudd. Han dulta meg! Jeg hadde treft! I all of a sudden became all American. Og så gjør vi sånn. Det var bom. Den tar jeg. Men dere ser, I've been making some improvements. Jeg skal havne i gold. Nei, platt mener jeg. Jeg skal ikke havne i gold. Hallo gutta. Ok, skal du prøve å drible meg? I think not! No! I am here! I am keeper! Iker Casillas! Vet du hva? Og så er jeg her. Oi, det ble jækla kraft på den der. It's overtime. Det var dårlig beregnet. Ok, du er der. Bra, Freak. Vi skal ikke tape den matchen her. Ja, se. De snurrene der klarte jeg ikke tidligere, men nå klarer jeg de. Kobe. Nei, jeg ble baita. Oi, hva, vi drepte hverandre? Altså, nå har det jo gått helt latterlig lang tid siden sist scoring. Og nå må du på jobb. Hvis ikke så går jo den inn. Vi må vinne den overtimen her, boys! Vi må vinne den! Oi da, jeg stikker hjem, ja. Adios! Nå må vi sette ballen i nota her, boys! Hva er det som skjer i huet? Ok, nå er det på tide med en snacks. Midt i overtimen! Ja! Men yes, folkens, vi er ved veis ende. Nå begynner min reise mot å bli en Platinum-spiller på Rocket League.
Kan det lykkes, det står å se. Jeg har fått veldig mange gode tips. Jeg skal passe på at jeg får nok søvn. Jeg skal passe på at jeg får i meg riktig mat. Og jeg skal passe på at jeg holder kroppen min i gang. Gjør det samme med meg. Bli med på det her. Hvis dere er i platinum og vil opp i diamond, altså kjør på med det samme. Hvis dere er i silver og vil opp i gold, kjør på med det samme. Jeg vil gjerne se deres resultater. Og ved endt prosess så må vi sammenligne. Er det noen som har bare gjort store steg, da vil jeg følge etter å gjøre det enda bedre. Takk for nå, folkens. Mitt navn, det var Trandulle. Du har vært en legende. Bye!